opp. Vi skal nå. Åh, bra! Klipp opp! Bra! Vi spiller! Flytt oss, flytt oss! Hey, Tobi! Tobi! Ja! Oh. Eddie! Eddie! Stopp! Press! Opp, Mikkel! Opp, Mikkel! Her er bra! Eddie! Eddie! Ja, hey, opp igjen, opp igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ball, ball, kom igjen! Ta den ut, balansen da! Bra! Glimrende! Skåring, 1-0! Kom igjen! Flytt oss opp, flytt oss opp! Erik! Erik! Flytt oss opp, opp! Skåring, kom igjen! Bra startet, Carlo! Bra, Rasmus! Eller? Tight! Yes! Over, over! Ja, ja! Gjenn, gjenn! Hei! Gå her så, gå her så! Gjett, gjett! Hei, hei! Kort pause! Det lukter litt det, ok? Markus! 3-1, 4-4, 4-5. Da ruller dere på en som spiller oppe. Da er det noe god, eller? Bra! Litt bedre trøkk i det! Jeg vet han er tøff, men vi må litt opp! Kom igjen, kjør! Flytta opp! Tjeng! Erik! Yes, der kommer vi! Gå! Ja da! Ok! Jeg bruker ball! Markus! Motsatt, Adam! Yes, yes! Kom igjen! Kom igjen! Yes, ball! Erik! Hvor skjer det? Dine kvinner! Bra satt opp, Eddie! Bra, Carlo! Takk! Helt an! Forske! Kom inn, kom inn! Noa! Jalle! Kommer du der! Jalle! Jalle, Konek! Kom igjen! Eri! Kom igjen, boys! Kom, boys! Kom, boys! Kom, boys! Bedre, Max! Yes! Bra, Jalle! Yes, deilig! Han er greit, den! Kom igjen! Opp igjen, opp igjen, opp igjen! Ja, ja! Kom igjen!
Ut, Mikkel! Ut, ut, ut! Tightere! Ja, der er han, Mikkel. Bra. Ja. Ballen her, kom! Kom igjen, tøller, tøller! Dekk venstre! Skull ut! Inn igjen! Høyre, Mare, ligg inne. Hold inne, vet du. Ligg inne, Mare. Skull opp! Bra! Bra, boys! Renzo! Good. Begin. Nå! Back, block, yeah, this way. Bøger jeg halv. To kamper til! Bra jobbing, gutta! Den er tøff! Siste! Kom igjen! Nå er kom! Kjør! Yes, kom! Inn av dem! Inn! Inn! Dekk høyre! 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 Dekk Yes, yes. Ah, Mikkel! Yes, yes. Kom, rest for deg! Lige outside! Bra, da! Glimrende forsvarsspill! Ja, lige opp! Ut, Mikkel! Neste, lengste, lengste! Nærmeste! Adam ut! Over, Renzo! Renzo, over, Renzo! Kom! Adam, kom! He's left foot! Get him out! Get him out! Yes! Don't lose! Don't lose! Siste ball! Adam! Ikke Adam! Adam er sentralt, Adam er sentralt! Inn i lengste! Nok, nok! Adam! Yes, Enzo! Muy bien! Veldig bra jobba, gutta! Strålende! Ok, kjør! Kom! Følg ut, følg ut! Følg ut! Skjenk innover, skjenk innover! Lasse! Det bra forsvarsspill! Kontakt. Ta den i kroppen, da! Bra, Mikkel! Kropp til den! Der, ja! Ja, ja, ja! Bedre! Mye bedre! Gå! Bra, Mikkel! Yes! Fint til den! Husk at det fordel å bli ferdig først nå! Snur goals, kom on! Ingen mål? Ja, nå var det bra. Følg opp igjen, følg opp igjen! Bakke! Touch! Ut opp! Kom on! Opp! Ta inne, ta inne! Nekt inn, nekt inn! Bedre, bra! Kom back, kom back! Må gå litt opp! Ja! Stemt, stemt! Kom, Ole! Stemt back! Kom, Mikkel, lukk! Kom, Ole! Det er svart. Det er ekstra på.
Jeg ser på sosiale medier i dag.